in around the sand scream I'm singing. Ja, legg meg fram, har du det? Jeg har vel det. I wanna be among the number around the saints go marching in. Around the saints go marching in. Så jeg har ikke lov å synge på offentlig enda? Det er sånn at du er ansett som bortgift fra hele Skedsmo kommune. Ja. På Fetsund. Ja. Så det betyr at du må reise vekk fra kommunen. Ja. Kan jeg be deg med et spørsmål? Ja, ja. Hvem er det som har gitt dere bevepningsordre? Har ikke bevepningsordre vi? Dere har jo våpen. Nei. Har dere ikke det? Da har dere bare hylse. Ah. Smoke and mirrors. Hvilke rettsgrunnlag er bortvist på? Hvilke dommer er det som har skrivet under på den myndigheten som du helt åpenbart utøver nå i forhold til å bortvise meg? Nei. Er det din personlige avgjørelse? Nei, det ikke min personlige avgjørelse. Hvem er det, hva er navnet på vedkommende? Jeg ønsker å se rettsgrunnlaget. Det ikke rettsgrunnlag for det. Jo, det må jo være en person som har foretatt avgjørelsen. Det må det jo være, er det ikke det? Nei, det ikke noe rettsgrunnlag på det. Det er på grunn av at vi her, vi ønsker ikke noe folkemengd. Så derfor er jeg bortvist fra Skedsmo kommune? Ja. På grunn av kjøpesenteret her? Nei, på grunn av messe her. Det er messe her, altså? Ja, og fordi vi anser at... Hvor stor er Skedsmo kommune? Det er ikke mulig for meg å stå på utkanten av den og synge da? Jo, hvis du går på andre siden av brødet, så er det utenfor Skedsmo kommune. Ja, ok, så jeg må bort dit, altså. Mm. Ja. Så, men hvem er det som har gitt deg, altså, det er ikke meningen av, jeg ønsker ikke å provisere. Jeg bare vil vite hvem, hvem skrev under på at jeg skal bortvises? Nei, det er på generelt grunnlag. Generelt grunnlag? Ja, for at vi anser at dere kan skape en omfattelse på disse nære... Er det din avgjørelse da, eller er det politimesteren i Skedsmo kommune? Nei, det er politiet politiloven, men det er jo politijuristen i Lillestrøm. Altså, er det siste? Politijuristen i Lillestrøm? Hva heter han? Du ønsker å kontakte noen for å klare seg selvfølgelig. Forskjell, kan jeg hente litt her? Ja, men du har sett hva som er... Ja, hva heter politijuristen? Politijuristen er på noe, det vet jeg ikke. Men derfor har jeg fått... Det er politijuristen i Skedsmo kommune? Ja, Lillestrøm. Hva heter politikammeret? Romerike politikammeret. Så det er politijuristen ved Romerike politikammeret som da har gitt deg rettsgrunnlag for bortvisning. Mm. Ja, nei, men greit, det her er så bak der. Da skal vi dra. Gjør det. Takk skal du ha. Her vil du ha den. Nei, jeg tenkte det helt klart. Blæs! Det er M364. Ok. Takk skal du ha, forresten. Du fikk legitimert deg aldri, for øvrig. Så rent juridisk sett var du ikke politimann. Å nei. Faktisk. Nei, jeg kan så godt gjøre det. Så det er ikke meningen å... Jeg kan godt gjøre det. Hei, vil dere ha en, eller? De skal på jobb. Skriv. Ja. Vet du, du er et menneske bak den uniformen. Du er et menneske. Nei, det er nei, finnes ikke noe jobb. Du er fortsatt et menneske. Du måler en del info. Fordi at, men da vet du hva det innebærer å bli bortvist, ikke sant? Så ja, ja, ja. Hold deg innenfor, så kan det bli bøtlagt for det senere, hvis du ikke reiser etter det. Nei, vi drar. Supert. Vi skal selvfølgelig følge overformynderiet der hvor du ber oss om å dra. Takk for det. Ha det.